Hallo alle sammen, hjertelig velkommen til andre episode av mCreator-tutorialen min, hvor jeg viser deg hvordan du kan lage din helt egen mod med mCreator, som vi lastet ned i forrige episode. Og hvis du ikke har lastet ned mCreator og ikke har sett forrige episode, så anbefaler jeg at du gjør det først ved å trykke på skjermen akkurat nå, eller gå ned i beskrivelsen og trykke på laste ned mCreator-linken. Men i denne episoden her så skal vi gå over hvordan vi kan lage en helt enkel blokk i Minecraft-modden din. Så vi bare åpner mappen hvor vi har lastet ned mCreator og kjører programmet. Ok, så da har vi kommet inn i mCreator, og her står det latest news from mCreators website. Nå er den her, mCreator 1.6.7 for Minecraft 1.9. Så hvis du har lyst til å laste ned mCreator til 1.9, og deretter kunne lage mods til Minecraft 1.9, så kan du trykke på den her og laste ned mCreator til den versjonen i stedet for 1.8 som vi har nå. Men jeg har ikke tenkt å gjøre det i denne episoden her. Nå skal jeg vise deg hvordan du kan lage din helt egen blokk. Så vi går her inn i Workspace. Pass på at du har valgt den modden din. Og så velger du Workspace. Og så legger vi til en ny mod-element. Et nytt mod-element. Så hvilken blokk skal vi lage? Jeg har litt lyst til å lage en ny planke. En rød planke. Fordi det er så mange hus som er røde, inkludert mitt eget. Så jeg har lyst til å kunne bygge med røde planker. Så da velger jeg blokk. Og så kaller jeg den for Red Plank. Ja, plank, sånn. Og så velger jeg OK. Og så kommer vi til plassen hvor vi skal lage blokken vår. Det første programmet forteller oss at vi skal gjøre, det er å legge til en block texture, altså hvordan blokken skal se ut. Så i forrige episode så var det noen som sa at i tools så går det an å lage textures. Man trenger ikke å ha paint.net eller Photoshop eller noe ting. Man kan bare lage textures her inne i tools til de forskjellige tingene. Så tusen takk for at du sa fra om det, det visste jeg ikke. Så her inne i tools så er det utrolig mange resource tools, texture modeling tools og management tools og masse sånn. Og her på texture and modeling tools så er det en egen texture maker, så vi kan trykke på den her. Og så velger vi størrelsen på bildet. Jeg vil ha 16x16 pikseler, så jeg trenger ikke noe større enn det. Så jeg velger 16x16, og så trykker jeg på OK. Så da kommer mCreators Drawing Tool opp, hvor man kjempeenkelt kan lage egne textures med fargen her, og masse gode tools og sånn som man trenger for å kunne lage texturen. Men jeg foretrekker å bruke Photoshop, så jeg har tenkt å bruke det i denne episoden. Ok, folkens, så da er jeg ferdig med den røde planken min, og den ser ganske grei ut, synes jeg. Så da kan jeg lagre fil, og så lagre sånn. Jeg har allerede gjort det, så jeg trenger ikke å gjøre det igjen. Og så kan jeg krysse ut Photoshop, og så går jeg inn i Workspace igjen. Så har vi blokken vår her, og så kan vi velge hvor vi vil ha den teksturen. Og en ting som er ganske kjekt med mCreator da, er at man kan velge texture type her inne, så vi kan velge fixed textures, som betyr at vi vil ha en texture på hver av disse her, forskjellige textures, altså at det er forskjellige textures på forskjellige sider av blokken. Eller så kan vi velge single texture, red field only, altså at man velger en texture som er på alle sidene, og det er det jeg har lyst til med min blokk, så da velger jeg single texture, red field only, og så velger jeg bare den røde tingen her, og så import block texture, og så make sure that your block item texture is 16x16 pixels og PNG formatted, og det har jeg gjort. Den er 16x16 pixels stor, og den er PNG. Det er en PNG-fil, og det må den være, for ellers så virker det ikke. Så når du har sørget for at det er det, så kan du trykke på OK, og så kan du finne bildet ditt. Jeg har lagret den i mCreator-mappen, her inne på, hvis vi klarer å åpne, kom igjen, der, og så red blank, og så åpen. What kind of texture is this? Dette er en block texture, så trykker jeg på block. Og så får vi red plank her, så kan vi trykke på den her. Og så importeres den inn. Og da vil alle disse her, de ser ikke sånn ut, men alle disse her vil ha den samme teksturen som den inne i den røde her. Så det er veldig kjekt med single texture her inne. Så ja. Her står det TX block option, den trenger vi ikke å bry oss om i det hele tatt. Den kan vi bare la stå på block. Render type, det er hvordan blokken din vil se ut inne i spillet. Og her under Block Render Type så kan du velge Normal, Custom eller Cross. Normal, det er den vanlige blokken, altså en firkant. Custom, det er hvis du vil ha en annen type fil, en modell som du har laget i et annet program. Det har ikke jeg tenkt å gå over her. Men hvis du har lyst til det og vet hvordan du bruker det, kanskje en annen gang at jeg går over det, så velger du Custom der. Og så har vi cross, og det er for eksempel gress. Det ser du at teksturen, det er et kryss på en måte. Det er i et kryss. Så hvis du har et sånn kryss, så velger du cross. Men jeg har bare lyst på en helt vanlig, normal firkantet blokk, så jeg velger normal her oppe. Custom 3D model type, det betyr hvis du har valgt custom her og har en egen modelltype, så er det filtypen til den modellen. Men det trenger vi ikke å bry oss om, for vi lager ikke en egen modell.
Klikk til slekt. Det her, hvis du vil importere 3D-modellen din som du har laget I for eksempel den, det program der som heter, jeg tror den heter Spax Cubic eller noe, og den her som Blender. Men som sagt, vi skal ikke gå over det akkurat nå. Transparency, det betyr om det skal være mulig å se igjennom blokk-teksturen, altså for eksempel som glass, da kan man se rett gjennom blokken, eller for eksempel gress eller vines. Hvis du vil ha en sånn type tekstur, så velger du cutout eller cutout mipped eller translucent her, men jeg har ikke tenkt å gå over det nå, jeg skal bare lage en helt solid blokk, så jeg velger solid. Det betyr altså at det ikke skal være mulig å se igjennom denne blokken her. Block dimensions, det hvor stor blokken din For eksempel en half slab, eller en slab, for eksempel wooden slab, den har jo en halv blokk, og da har de satt den her ned på en halv. Og så har de satt, latt de andre stå på en, så det blir en halv blokk I høyde. Men det trenger vi heller ikke å bry oss om nå, for vi vil ha en helt vanlig blokk. Så jeg trykker på neste. Basic properties, her velger vi navnet vårt I GUI, altså navnet til blokken I spillet, og den kan være rød planke. Ok, så da har vi navnet. Hardness, hvis du trykker på spørsmålstegnet her, så ser vi at det står litt informasjon om hva hardness og det egentlig hvor hard blokken skal være. Det betyr enkelt og greit hvor lang tid det vil ta å mine den blokken med et spesielt tool. Så her står det hardness ganger 5 lik tiden det tar å grave eller hakke den tingen. Her ser du at det noen eksempler, så nothing 1, wood 2, stone 4, iron 6, diamant 8 og gold 12. Og siden dette wood, så har vi 2 som sett til wood. Så da velger vi 2, hardness den skal være på 2. Resistance, det betyr hvor sterk den skal være mot eksplosjoner fra TNT for eksempel. Og her ser vi at det mange forskjellige ting. Bedrock for eksempel, det 18.000, så det går nesten ikke an å sprenge den. Jeg tror faktisk ikke det går an å sprenge den. Men her hvor det står water for eksempel, 500. Endstone 45. Og vi vil finne, hvor wood? Wood, det sikkert her nede en plass. Jeg tror ikke det så sterkt mot eksplosjoner. Wood. Og her wooden planks, så hvis du ser på blaster resistance her, så har den 15 som verdi mot eksplosjoner. Så da velger vi 15 her også, for den skal være ganske lik wood. Og wood, det har 15 som blaster resistance. Has gravity, spørsmålstegn, eller den påvirket av tyngdekraften, som for eksempel sand og gravel? Nei, det skal den ikke være, så da velger vi å ha den her på blank. Og så går vi ned til Creative Inventory tab. Hvilken kategori I Creative-menyen skal blokken vår være på? Den skal være på blokk som vanlige blokker så da velger vi bare blokk, enkelt og greit. Dropping properties, tool som skal kunne ødelegge den. Der velger vi X, for det jo wood. Og så doesn't drop itself, dropper den seg selv eller dropper den noe annet? Dette her litt spennende, fordi for eksempel stein, det dropper jo ikke stein når den ødelegges, det dropper jo cobblestone. Så her spør den rett og slett om den skal droppe seg selv når man ødelegger den. Og hvis du vil at den skal droppe noe annet enn seg selv, så trykker du på denne her, og så velger du tingen her. For eksempel hvis du vil at den skal droppe en iron ore når man ødelegger den, så velger du iron ore, og så velger du å sjekke den her. Men jeg vil ikke at den skal kunne droppe noe annet enn seg selv, jeg vil bare at den skal droppe seg selv, enkelt og greit, så jeg velger å la den stå på blank. Hvor mange skal den droppe av seg selv eller den tingen som valgte? Den skal bare droppe en, for ellers så ville det vært veldig rart å få masse av å hakke en, men vi lar den stå på en. Advanced properties, den collidable, altså går an å kollidere den, som for eksempel vines og gress og sånn, det kolliderer man jo ikke I, det går bare rett igjennom. Men den her skal ikke kunne gå rett igjennom, så da velger vi bare å la den stå på unchecked, for den skal ikke være mulig å gå igjennom. Can provide power, altså har den samme effekt som redzone block, altså når man plasserer den ved siden av en redzone, så gir den strøm til redzone. Nei, det skal ikke wooden ha, dessverre, så da lar vi den stå på blank. Light opacity, det betyr hvor mye lys som passerer gjennom blokken. Så for eksempel glass, så passerer jo alt lyset gjennom blokken. Men wood som det her, skal det ikke være noe lys som passerer gjennom blokken, det skal være helt lystett. Materialet, det egentlig ikke så veldig viktig hva det her men hvis du trykker på spørsmålstegnet her, så får vi litt informasjon om det. Og hvis du går til Wikipedia-siden her, så vil du få litt mer informasjon om hva materialer står for. Men jeg velger wood, for det her en wood block. Tick rate, det trenger vi ikke å bry oss om, det noen sånne avanserte ting som vi ikke trenger å bry oss om så mye nå I starten. Neste sound on step, altså hvilken lyd skal blokken vår lage når vi tråkker på den? Og det veldig enkelt for meg å velge, for det jo bare wood hos meg. Hvis du vil at den skal ha en metalllyd når du tråkker på den, så velger du metall, og så videre, og så videre. Men jeg velger wood.
luminance, altså skal blokken din kunne lyse, sånn som glowstone for eksempel? Nei, det trenger ikke hooden min å gjøre. Så vi lar den stå på null. Den unbreakable, altså akkurat som bedrock, er det umulig å kunne ødelegge den blokken her? Nei, det det ikke, så vi lar den stå på blank. Harvest level 2 break, det neste, og her bestemmer vi hvilket materiale som den tiden, eller aksen da, må være laget av for at vi kunne ødelegge den blokken her. Og hvis vi trykker på spørsmålstegnet, så kommer det opp litt informasjon om det. Null er hånda, eller med wood axe. Så det betyr at man kan ødelegge denne wooden blokken ved å bruke hånda, eller med en wooden axe. Det minimum. En, det stone, altså man må ha en stone axe for å kunne ødelegge den her og få tingen. Og to er iron, og tre er diamant. Så ja, vi velger null fordi det skal være mulig å ødelegge denne tingen her med bare hånda eller med en wooden pickaxe minimum. Og så trykker på den her, så ser vi at det står custom her nede. Og hvis du velger den her, så er det hvis du har laget noen egen verktøy som har en litt større sånn level, skulle jeg si. Da velger du det her inne. Men jeg vil velge null. Og så trykker jeg på neste, for da vi ferdig her. Partikler rundt blokken din, det litt artig, fordi for eksempel rundt enchantment table så ser du at det noen som partikler som driver og svever rundt blokken, og det det vi skal bestemme om skal være mulig for denne her blokken også. Så kan vi velge partikeltype her, om det skal være eksplosjon, eller om det skal være fireworks, eller om det skal være water, masse forskjellige sånne her ting. Hvis vi velger explosion normal da, eller large velger vi. Også particle spawning shape, hvilken sånn her form skal partiklene ha når de spawner. Topp for eksempel, sånn der, da får vi et lite bilde av hvordan det kommer til å se ut. Eller plane, eller tube. Tube, det så litt artig ut. Particle spawning radius, altså hvor langt ut skal det være mulig. Hvis vi velger en her, så er det liksom hvor langt ut den her går da. Altså radiusen på hvor partiklene spawner. Particle amount, det hvor mange partikler som skal være i lufta samtidig før de begynner å forsvinne igjen. Particle spawning condition, den kan bare stå på always, jeg skjønner ikke hvorfor den der egentlig. Men det enkelt og greit når de partiklene skal kunne spawne, og den står bare på always, og kan endre den. Og hvis du vil ha partikler rundt blokken som det her, så må du sjekke av spawn particles around block, det veldig viktig, ellers så vil ingenting av det her vises på blokken din. Men det vil ikke jeg til hoden min, så jeg velger å ha den på blank, og da vil ikke noe av det her vises på blokken. Så kan vi trykke på neste. Blocks inventory. Skal det være et inventory i blokken her når du høyreklikker på den? Så for eksempel i en kiste, når du høyreklikker på den, så åpnes det jo en egen inventory, altså kistas inventory. Og med en crafting table, så åpnes crafting tablens inventory, og så videre som det der. Det vil jeg ikke at det skal være mulig for den blokken her. Den skal bare være en helt vanlig blokk, men hvis du har lyst til det, så velger du check her, og så kan du leke deg rundt med de innstillingene her. Men det velger jeg som sagt, så jeg velger å la den stå på blank, og så trykker jeg neste. Events, som sagt, det skal jeg gå over i en senere episode, så det trenger vi ikke å bry oss om helt ennå. Så da trykker vi på neste. Her block spawning generation properties. Skal denne blokken kunne spåne naturlig i verden? Her kan du velge hvor langt ned den skal kunne spåne, hvor langt opp den skal kunne spåne, og så videre som det der. For eksempel diamanter da, den spåner jo langt ned. Den spåner ikke så høyt oppe, så da vil det sett litt sånn her ut, tror jeg. Og kull for eksempel, det spåner jo overalt, så det sikkert langt oppi her. Men hvis du vil at den blokken her skal kunne spåne i verden din naturlig, så huker du av den her. Og hvis du vil at den skal spåne bare i Nether, så velger du at den skal være her. Eller hvis den skal være i begge deler, så velger du begge to. Og de to her nede, de litt usikre på, og det står ikke noe på det spørsmålstegnet her heller. Så, men jeg tror at det betyr frequency on chunks, at det betyr liksom hvor mye som skal kunne spåne i en chunk, altså en sånn firkant i Minecraft. Hvis du ikke vet hva chunks her, så kan du søke på internett. Og at denne her frequency on specific chunk, det betyr liksom hvor mange av den tingen som skal spåne i en chunk, altså hvor mange som skal liksom spåne på samme plass. Og kull, det er veldig mange på samme plass, men du vet, når du miner kull så er det kjempemasse kull på samme plass, men diamanter er ganske få på samme plass, så jeg tror det det de her betyr. Men jeg veldig usikker på det. Men denne skal ikke kunne spåne naturlig i verden, så den velger jeg å la være blank på begge to, og så trykker jeg på neste. Her hvordan man skal kunne crafte den tingen. Og red planks, det vil at man skal kunne crafte ved å bruke red dye, altså rød sånn her farge, og planke. Så jeg velger å ha en planke i midten, en vanlig block planks, også OK. Og så vil jeg at det skal være en rød farge ved siden av den. Og rød farge, det tror jeg langt borte her.
Skal vi se om vi finner den. Og hvis du ikke finner tingene, så kan du søke her oppe hvor det står filter, så kan du søke dye. Der er alle de forskjellige fargene. Så velger jeg rød farge, og så OK. Da ser vi at hvis man tar en rød farge der, og en planke der, så får man en rød planke. Jeg vil ikke at man skal kunne smelte noe og få den blokken her, så den lar jeg være blank. Og når jeg er ferdig med det her, så trykker jeg på neste. Deretter er den røde planken vår ferdig, og vi kan teste den ved å trykke på play client her. Recompilation is still in progress in background, please try later. Det betyr at den, liksom, den lagrer den tingen vår. Så hvis vi trykker på console her, så ser vi at build successfully, da er den klar til å kjøre. Så kan vi trykke på start client her. Så ser vi at den jobber, og så kommer Minecraft til å starte. Så da er Minecraft åpent, og hvis vi går inn i single player, også modtesting her, så ser vi at vi antakeligvis har valen vår fra forrige episode, det har vi. Valen vår er her, men nå skal vi også ha en helt ny ting, skal vi se. Vi kan hakke litt wood, og så ser vi om vi finner litt roser eller noen røde blomster, så vi kan lage den røde fargen. Her ser vi at vi fant noen poppies, så kan vi lage en rød farge av det. Strålende, sånn der, og så skal vi gå tilbake til crafting tableen vår. Vet du hva jeg fant ut nå? Jeg fant ut at det kan ikke være sånn her dark oak wood. Det må jo være helt vanlig oak wood. Jeg satte jo at den bare skulle kunne craftes med oak wood, så da må jeg finne det. Ok, så da har jeg tre oak wood planker, og så kan vi se om det virker å fargelegge den til rød. Skal vi se, ok. Så der er den røde planka vår, og du ser på navnet, det står R-U00F8D planke. De rare bokstavene og sånne der, det står egentlig for Ø, for de har jo ikke Ø i det engelske alfabetet. Men det virker, der er den røde planken vår. Så kan vi plassere den her, og den ser jo veldig fin ut da. Så kan vi bygge huset ditt med røde planker i stedet for de kjedelige, gamle, lysebrune plankene. Jeg har i hvert fall hatt lyst på røde planker i Minecraft kjempelenge, og nå kan jeg lage min helt egne røde planker. Så det er jo supert, og jeg håper dere også synes det var en bra episode, som forklarte ganske bra hvordan du lager en helt egen blokk til mobben din med mCreator. Og i neste episode så tenkte jeg å vise deg hvordan du kan lage din helt egen matting, altså noe du kan spise. Det blir neste episode av mCreator, og jeg håper dere ser frem til det. Og hvis dere gjør det, så legg en like og kommenter på videoen her, og så ses vi i neste video. Ha det bra, folkens!